Det er helt i starten av august. Været litt kjøligere, vinden litt sterkere. Vi på Hardangervidda. Den kjente følelsen man har i magen, spenningen, forventningene, når man pakker ut av bilen og skal ut på tur i fjellet. Jeg vet liksom ikke om vi trenger det seilet, eller det gøy å ha med. Ja. Kan jo tenkes. Vi får bruk for det. Ja. Dette hvorfor vi her. Friheten og den ville følelsen som bare høyfjellet og vidda kan gi. Ja, da må vi prøve å unngå den der. Men vannet tar oss bare så langt. Så med kanoen på skuldrene fortsetter vi til neste vann. Hva det lyden for noe? Det høres ut som en foss. Ved enden av Heinungen må vi nok en gang ut av kanoen for å bære mellom vannene. Men André har med tau og sier det enkleste å slepe kanoen nedover elva. Med tanke på at det over 500 meter å bære, dette helt klart noe vi vil prøve. Det 3. august, og denne gangen jeg selvsagt tilbake igjen på Hardangervidda. André spurte om jeg hadde lyst til å bli med på tur, og det var faktisk en kanotur denne gangen, i et område vi har vært før. Det var påsken i fjor, hvis jeg ikke tar helt feil, hvor både vi dro ned på ski ned til Sleipa, og det dit vi forhåpentligvis skal komme i dag også. Nå har vi akkurat bært kanoen 2 ganger, så nå vi ved Øvre Hein. En kanotur på Hardangervidda ikke å forakte, og for min del også ganske ok. Jeg klarte å dra på meg en kneskade på løping, så jeg har liksom slitt med det de siste månedene. Det også en grunn til at det ikke har blitt så mange langturer. Og så har det vært litt flytting oppi det hele også, så da går tida med til mye annet enn tur og moro. Men når André spurte, så var jeg ikke vanskelig å be, så da har vi lagt årene og setter turen ned mot Sleipa. Og i området så skal vi prøve å fiske litt og kose oss. Det har jeg lengtet etter.
er godt å komme seg på plass i teltet, men tingene er ikke ferdig helt ennå. Jeg må ha meg middag. Så da er det bare å få i gang vannet, og så blir det enkelt i dag. Litt frysetørra mat. Det var veldig dyreliv. For en morgen å våkne på Hardangervidda. Vi hadde ikke helt sett for oss akkurat dette været, men det her er absolutt helt innenfor. Nå er det bare å få laget seg kaffe. Det kjenner jeg er pri 1, og så skal vi se hva slags fisk det er i vannet her etterpå. Du prøver deg på noen kast? Ja, jeg tar noen kast. Ja. Det er lite som slår det å sitte her og vente på at vannet skal koke, kaffen er ferdigkverna, og frokosten er straks klar. I sol på Hardangervidda. Det gjør godt i det hjertet, altså. Herlighet. André hadde lyst til å prøve et par kast før frokosttid. Men jeg er et litt mer frokostmenneske, så jeg må ha mat ganske med en gang. Ser det som det skjer nå. Da var dagens viktigste måltid, i hvert fall for min del, klart. Kaffe. Nå kommer fangstmannen. Ja, mannen kommer. Ble det ikke noe? Men jeg regner med du vil ha litt sånn nykverna kaffe til frokost. Oi. Ja, gjerne. Så jeg kan bare gjøre i stand det filteret til deg, så kan du bare varme opp og helle vann. Ja. Etter å ha drukket opp kaffen, gjør vi oss klare til å prøve lykken med fiskestanga i sleipa. Spenningen er stor, og fisken vaker, og vi håper begge å bli den som drar i land dagens første fangst.
omtrent her André og jeg overnatta den påsken. Rett i det området ved vannet her. Umulig å si akkurat hvor, men jeg tipper på den banken på andre siden der. Det vaker noe sånn bitte småfisk her, men det er ikke akkurat de vi skal prøve å fange. Hvis det er småfisk, så er det vel kanskje en storfisk som ikke er langt unna. Heldigvis husker jeg på koppen nå. Ja, jeg tenkte jeg bare bruker den snyltekoppen min. Jeg har egentlig litt mer trua der borte, fordi der renner jo vannet ned uten noe demning. Så der skal det i hvert fall være litt fart i den elva, da. Jeg peip til, da koker vannet. Ja, det er sånn han sier ifra når vannet er varmt nok. Det er bra. Det er nesten som jeg kaster skjorta, faktisk. Så varmt var det. Du kaster den, men det er greit å ha med hjem, ikke det? Nei. Formiddagen ble tilbrakt ved elvekanten og uten resultat. Med sultne mager snur vi nå nesen mot telten igjen for å innta litt lunsj og fylle på med nye krefter. Ja, det var litt interessant med smør her da. Det var litt synd, men sånn er det jo. Oi. Endelig. Vidda spesial på vidda. Vel bekomme. Da har vi fått ligge og slappe av litt etter lunsj, men vannet og ørreten kaller, så nå skal vi sæla på, og så skal vi komme oss litt nedover mot Heinelva, eller nedenfor Øvre Hein, og så Heinkjønn, eller noe sånt nå heter det. Skal vi prøve å kaste litt fra land der. Det er meldt ruskevær i kveld, så vi får prøve å kle oss litt, være litt forberedt på at det kan komme nedbør. Men foreløpig så ser det, ja, det er jevnt skydekke, men det ser ikke sånn faretruende ut akkurat nå, men famous last words. Med nytt håp lar vi sluken suse langt ut i vannet, i håp om at det blir dette kastet hvor ørreten biter på. Men for min del ble det ikke noe på kroken i dag heller. Det regner bra, så nå er det å prøve å være litt kreativ på tørking av klær, så i hvert fall yttertøyet. Regntøyet trengs i morgen igjen. André klarte å få fisk, så det var kjempegøy. Nå driver han og tilbereder fisken, så jeg kommer egentlig til dekka bord i naboteltet, så det gleder jeg meg til. Så da blir det faktisk fersk ørret på tur, det er jo luksus, så det gleder jeg meg til. Oi, hva er det du heller i her nå? Det er fiskesuppa. Så er det sånn som det var når du var liten. Nei da, det er ikke bein her. Der har vi storfiskeren som dro i land en real ørret. Ja, det var gøy. Det var gøy det altså. Ja. Det var det. Så nå har vi skaffet oss middag. Det er jeg som må lage middag i morgen da. Ja, det var gøy hvis du fikk en ørret også da. Ja. Ja, vi får se.
Den som fisker har i hvert fall en sjans. Det var jo... Hadde jo en på, og mistet en, og fikk en. Ja, du... Der. Ja, det var helt klart det beste tida. Når det begynte å regne, og i det utehuset. Men, ja. Jeg får smake på den fisken her. Gleder meg. Nå er klokka 10:30, så da tenker jeg at det er på tide å komme seg ned i soposen snart og lukke øynene. I morgen, så hvis været tillater det da, så tenkte André og jeg at vi skulle gjøre en liten ekspedisjon nedover der vi var og fisket i dag, bare med kanoen i stedet. For det så forserbart ut, så da tenkte vi at vi skulle prøve det og se hvordan det går. Så jeg håper det ikke regner like mye i morgen. Det hadde vært deilig med noe opphold. Timebilshow. Så vi får se. Nå skal jeg bare ligge og høre på regnet på teltet og nyte natta. Så godt. Det er noe med morgenstund på fjellet. Pulsen er rolig, og morgenrutinen kan gjerne se omstendig ut. Kverning av kaffe, koking av vann, sette opp filteret, klargjøre maten. Men det er noe tilfredsstillende med det hele. Og slike dager krever fersk kaffe og en god dose havregryn. Kledd for mye vær og med godt mot, slik man gjerne føler seg etter en god natt, setter vi vei i kanoen. Den føles litt lettere i dag. Det må være fjellufta som gjør forskjellen. Det var ikke akkurat utpå her. Ja, det gjør det, vet du. Vi sjøsetter og peker kursen nedover elva mot Heinseter. Med en vannflate som ligger nesten blikk stille, føles det ekstra godt å kunne gli lydløst av gårde i kanoen her inne på Hardangervidda. Det er dette som er fint med Oi, der må du ha svømt en stor fisk. Ja. Det var noe som... Jeg så det. Det er borte. Oi, her blir det... Å padle nedover en elv innebærer likevel langt mer enn bare rolige bevegelser i vannflaten. Gleden og spenningen er stor i det kanoen glir gjennom et lite stryk. Det skal imidlertid lite til før kanoen støter mot et skjær og vi blir sittende fast et øyeblikk. Heldige som vi er, har André råd for de fleste situasjoner, slik at vi raskt kommer oss videre på ferden. Det er litt mer stein der enn så ut om. Men det er jo liksom mye for gjort akkurat der og da. Nei, men han større fart. Ah, ok, ja. Det er sånn, det er ikke litt, men det er enkelthet da. Den der med liten på stien og liten. Nede i klosteinlonene tar vi frem stengene. Spente og håpefulle kaster vi ut snøret. Her må det da være ørret til oss.
Ja, og da tenker jeg herifra også oppover det beste. Her jo flott. Men elva har mye mindre vannstand enn vi hadde sett for oss. Mange kast senere det på tide med en kaffekopp. Selv om det foreløpig ikke noe som har forsøkt å bite på kroken, en kopp kaffe vel fortjent. Det var jo deilig. Nå kaffevannet snart klart. Liksom se duppen flyte sånn nedover, så hadde det vært fint å plutselig se liksom Etter kaffepausen setter vi kursen tilbake mot teltene. Det begynner å mørkne på himmelen, men vi har ikke helt gitt opp håp om å få tak i en ørret. Ja, jeg sånn når jeg går tur på stier og sånn, og så ser en varde som liksom har ramlet litt sammen, da tar jeg, hvis jeg i humør, så tar jeg retter den opp. Ja, jeg jo. For det jo for at noen andre som skal finne fram som Ja, oi, der ble det grønt. Går det greit for deg der, eller? Ja. Opp med stanga di, opp med stanga. Oi! Nå skal du bare drive og holde foran de scenen, du nå. Sånn, ja. Faen, den større enn min. Nei, bare løft opp, du. Ja. Sånn, ja. Oi. Der, ja. Skikk den. Du, high five, hva? Yes. Da skal vi se da, André. Hva det du tipper på? Jeg tippet jo 800 gram, faktisk. Hva det jeg tipper på? Hva det jeg tipper på? 570? 530 tippet, ja, 570 tippet du i går, ja. Det var 530. Ja. Da denne her... Skal jeg skryte på meg 6,10 da? 6,15. Den pen da. Jeg må ganske langt unna for å få den med, ja. Siden André spanderte ørret i går, så tenkte jeg da får jeg spandere ørret på han i dag da. Så da får jeg tilberede litt middag, så vi kan kose oss og nyte nyfanget fisk i dag også. Jeg har en fiskesaus som jeg også tenkte jeg skulle forberede, så det blir litt sånn attåt. Med fisken klargjort og lagt i steikepannen det bare for varmen på primusen, slik at vi får oss en velfortjent ørretmiddag i dag også. Snakk om å bli sigen etter middag. Det var nummeret før jeg slokna inne i teltet her, så da det bare å få i seg en kaffekopp og komme seg ut. Og det heldigvis stoppet å regne, så nå kan vi gå og titte litt og være ute sammen med myggen. Det var godt med kaffe. Det var deilig nå da. Det blir litt... mørkere nå, ja. Ja, det gjorde det. Jeg redd vi ikke helt ferdig med det regnet nå. Oi, oi. Det har jo vært ganske skiftende med regnskur i hele kveld. Det liksom
liksom holdt på et skikkelig regnskur, og så har det gitt seg. Så vi har liksom, ja, nå kan vi titte ut, men så begynner det på'n igjen, og så skynder vi oss inn i teltet igjen. Og det er litt sånn myggen holder på i kveld også. Jeg kjenner at med en gang regnet har gitt seg, så er den ute og har lyst til å trekke blod. André hadde lyst til å prøve bitte litt fiske til, men jeg kjenner, ja, jeg er fornøyd med den jeg fikk i dag. Det er deilig å ha hvilepuls på fjellet, altså. Det er så nydelig. Det blir siste natta her, så da, i morgen skal vi sette kursen hjemover i kanoen. Men det er litt morsomt det også. Kano er gøy, altså. Anbefales. Klokka er nå det flyr inn i øyet og alt mulig, sa myggen, med innpåslitne. Klokka er 10:30, så nå er det ikke lenge før det er nattatid. Men jeg må liksom bare trekke innover meg den følelsen på Hardangervidda. God morgen. Da er det frokosttid her ved Øvre Heim. Sleiposlegre, som det heter der vi ligger faktisk. Sola bryter igjennom. Det er litt vestavind i dag, så det blir spennende å se hvordan det blir ut på vannet når vi kommer oss så langt. Men noe som helst, før vi kommer dit, så er det kaffe- og frokosttid. Din i frist i minne, og den er jo veldig bra. Jeg lurer på om det var det. Hva da? Nei, den turen din opp dit synes jeg er fin. Åja, Horteigen, ja. Jeg vet du hva, han André, nå har han spandert på meg egg nok en gang. Hva han ikke gjør, altså. Maken til turkamerat. Shortsen brukte jeg ikke. Da er vi straks klare for avreise her fra Sleiposlegre og skal komme oss nordover mot Fagerheim og bilen. Det blir spennende å se på det vindværet som sagt, men vi får kle oss litt ordentlig, så blir det kanskje ikke så kjølig. Ja. Nå er det vel greit vi bare legger oss opp mot bølgene, gjør vi ikke det? Jo. Da må jeg kanskje litt til venstre, da, eller? Ja, han skjærer jo vannet bra, da. Ja, ja. Da har vi kommet oss over Øvre Heim. Det tok en time og et kvarter, men nå skal vi komme oss opp til Heinungen. En liten bærejobb. Men det skal bli godt å strekke litt på beina etter å ha sittet i kanoen så lenge. Vi finner greie
rette vei over myra her nå. Ja. Da er vi ved veis ende. Nå har vi en liten mellomcamp, eller mellomstopp er det på Heinungen. Vi tenkte det var like greit å si takk for turen akkurat her nå, før det blir liksom de siste padletaka tilbake igjen til Fagerheim. Så jeg vil si takk for turen, André. Det var nok en vellykket tur. Det var det, og nok en gang så tenkte vi sånn, ja, været ser litt dårlig ut, så ble det bedre. Ja, vi kunne jo ikke bedt om bedre vær egentlig. Nei. Den der regnturen når vi fisket var jo bare positivt for din del. Da ble det fisk. Ja, og jeg klarte å få fisk også, så det var ganske gøy. Ja, det var moro. Ja, så har vi liksom klart det begge to da. Og kanotur var ikke å forakte. Det var liksom gøy å se Hardangervidda fra nye vinkler. Det var veldig fint når vi padlet ned elva der. Ja. Rolig, helt vindstille og helt flatt vann, og da kom jo kanoen til sin rett. Ja, vi kunne ikke fått det bedre padlevær på... Nei. Det var i går, ikke sant? Det var i går, ja. Sånn, du lever jo... Før regnet. Ja. Nei, det var fint. Der var det fint nedover. Der hadde vi, som vi sa da, skulle vi gjort turen en gang til, så hadde vi dratt rett ned dit og campa. Ja, At det var der vi hadde hatt hovedleir. helt klart. Så det er... Det var der vi fikk fisk også, så det er jo litt sånn. Ja, nå hadde vi jo påsketuren, da kom vi ned til Sleipa. Nå lå vi på Sleipåslegere. Og nå vet vi at det er enda kanskje finere lenger nedover vannsystemet der også. Så det er, mulighetene er mange. Men jeg satte veldig pris på å komme tilbake til Hardangervidda med deg nå endelig på en sommertur også. Jeg har liksom savnet det å komme på fjellet i mange måneder nå, på grunn av ting og tang, men sånn er det. Ja, det var fint å komme tilbake, og det er fint å komme tilbake der man har vært på vinteren. Det er litt gøy det, og vi sitter jo og peker, og der gikk vi jo på ski opp skråningen der, og... Ja, ikke sant? Det er jo også litt kos da. Ja, men da... Det blir jo film for din del også, så husk å sjekke ut André sin versjon av filmen nå på Fjellmann 77. Blir og blir, det er med nytt kamera, så vi får se hvordan resultatet er. Ja, jeg gleder meg noe innmari til det. Men husk å sjekke ut det, og har du fulgt med helt dit, så takk for at du fulgte med. Jeg setter pris på alle kommentarer, og at du tar kontakt, det er kjempegøy. Og det kan jo tenkes at du blir inspirert, så ha en riktig god tur uansett hvor du setter i vei. Og takk til André nok en gang. Takk for turen. Ja, takk for turen.